Jeg har en datter som ekstremt tillitsfull. Hun setter seg inn i enhver bil og vinker meg farvel. Så jeg vet ikke om jeg skal lære henne at hun ikke skal sette seg inn i bilen fremmede, for det gjør hun veldig ofte. Line Verndal et av Norges mest populære TV-fjes. Hun ble for alvor kjent gjennom NRK-serien Himmelblå, og har i det siste ledet bake-TV på TV3. Hverdagen full av prosjekter, og det kan være utfordrende å kombinere karrieren med mammarollen for syvåringen Helle. Jeg har mange gode hjelpere. Jeg har en bra barnefar. Jeg har familie som hjelper meg. Jeg har venninner som i dag er datteren min også venninne som skal overnatte der for at jeg skal kunne være her, for eksempel. Så det liksom, man må bare løse det, og det går som regel bra, altså. Det er mange småbarnsforeldre som ofte får litt dårlig samvittighet. Hvordan opplever du det? Ja, man har jo det, har ikke alle det. Jeg tror alle har det hele tiden. At man ikke føler at man er nok til stede, at man skulle ha vært mer på skitrening. Man skulle ha, det er mange sånn fitteturer, og jeg skulle lært datteren min å fiske. Hele tiden føler jeg at jeg liksom, man strekker ikke helt til, så gjør man så godt man kan, og så gjør man det man klarer, og så... For det har jo lyst til at hun skal ha alle muligheter her i verden, at hun skal lære seg alt, men det går jo ikke. Man må bare satse på at man gjør så godt man kan, og at hun får jo noe... Ved å være datteren min, så får hun noen rare opplevelser i sitt liv, som andre ikke får, som kanskje er verdifulle. Så man... Det er vanskelig, for man har alltid dårlig samvittighet, men man må bare prøve å... Det er bra nok. Tror du hun kan bli skuespiller, hun også? Jeg vet at hun allerede mener at hun er det. Hun vil bli det. For hun har vært på et spill, og derfor så er hun skuespiller, mener hun selv. Men det er et veldig tøft yrke. Det er veldig mange som vil. Så jeg skulle gjerne sett at hun valgte noe annet. Men hun må jo bestemme selv hva hun vil gjøre med livet sitt. Men jeg er vel ikke den som dytter henne inn i mitt eget yrke, altså. Jeg tror jeg holder henne heller litt unna.